Hun glemte oss, for det blir corny, tror jeg. Men vi setter i gang. Og ja, du har altså kommet ut, Finn Bjelke, med bok nummer 3 om gretne gamle gubber. Var det virkelig nødvendig? Nei, treeren på vei, men dette toeren. Takk. Det var du som begynte. Ja, det jo åpenbart på tide. Jeg hadde vel egentlig tenkt å gi meg efter første boken, da hadde jeg klemt den sinna-krisen, men etter at jeg hadde vært på Udal og levert siste manuset, så tok jeg trikken opp fra Nationalteatret, og da var det en tildragelse på stasjonen som, som gjorde at jeg tenkte at dette her fortsetter jo bare, det blir ikke noe bedre, så jeg måtte tømme litt til. Ja, for det alt altså selverfart i den nye boken, eller er det noe som kan være oppdiktet? Nei, det er ikke det ironiske tegnet. Ja, det vet jeg, det liker han ikke, det står da. Han liker ikke ironi, det setter han litt utenfor. Nei, som i heraldet på P1, så er alt det jeg har skrevet her selvopplevd og suget fra eget bryst, så det har vært litt av et liv. Jeg har jo bare informeret dere om da, at jeg ble kontaktet i forgårs, fordi at jeg fikk beskjed om at Finn ikke turte å komme på scenen alene på lese. Så spurte hun om hver så snill kunne få noen til å snakke med om, er det lov å si det, eller? Jeg kan få litt sent å spørre om det da. Nei, det, jeg innrømmer det gladelig. Jeg altså så dyktig med min egen stemme at jeg trenger å ha en stemme ved siden av meg for å roe ned slikasjen. Jeg tenker liksom, det var ganske morsomt jeg leste en beskrivelse av Anka Jylland. For det står, er du blant dem som gremmes over lagfarbomas og musikken i klesbutikken? Tar du deg selv i å sitere din far? Mener du at kaffen har blitt fryktelig dyr? Da har du blitt en gretten gammel gubbe. Dette er boken for deg. Og så når jeg leste dette, så tenkte jeg sånn, hva? Er jeg blitt en gammel gubbe? Tenkte jeg. Jeg siterer jo min far, og jeg er jo sånn, jeg følte meg veldig truffet. Men jeg forstår det sånn at jeg kan også aldri bli en gretten gammel gubbe. Fordi det er en viss kvalifikasjon. Du har en test bakerst i den boka. Ja. Og det er altså sånn at jeg lurer egentlig, hva er det egentlig som kvalifiserer for å bli en gretten gammel gubbe? Det er jo egentlig spørsmålet. Jeg vet ikke, jeg kan bare snakke for meg selv, men jeg startet jo som, jeg jobbet mange år som musikkjournalist, og da jeg gikk jo egentlig fra å være sint ung mann til gretten gammel gubbe, altså over natten. Så det er en selverkjennelse at jeg er bare en grinete kønn, altså. Alt er feil, det finnes ingen voksne lenger, det er ingen som vil ha ingen å spørre. Og når folk kommer og spør meg om ting, så er det ting jeg aldri har hørt om, som det er... Så alt er rett og slett, alt er helt jævlig. Det er bortkastet, ikke bare det pakket sammen tidlig og gi oss, det er ikke noe vitsen. Det er betryggende å vite. Jeg har litt lyst til, siden vi har et ganske stramt tidsperspektiv, at du kanskje kunne lese litt. Og da lurte jeg på om du kanskje kunne fortelle litt, eller lese litt, om den frustrasjonen en gammel gubbe opplever når han for eksempel blir forsinket til jobb på grunn av forskjellige trafikkforskjellelser, for eksempel, men da, ikke da av deg da, selvfølgelig. Jeg er jo veldig perfekt. Jeg er jo passivt for sjåføren i verden. Det vil jo gjerne høre litt om det. Jeg må innrømme at dette her er ljug. Jeg tok opp en alder av 35, for jeg tenkte at noen må kjøre min kone til klinikken når hun skulle føde. Da hun skulle føde, for jeg grenser meg når hun gjorde det. Jeg hadde lært meg av veien, jeg bor på Majorstua, og lært meg av veien opp til Ullevål sykehus. Samtidig så er jeg litt glad i fotballklubben Lyn, som på den tiden stilte Ullevål stadion. Så da det hastet litt, så dro jeg opp Solskjaen og kjørte den til Ullevål stadion, selv på Ullevål sykehus. Jeg skjønte den allerede der, at det var sånn. Jeg skal bare lese litt fra det som omhandler det å komme seg på jobb. Eller den futile eksersisen der å prøve å komme seg på. Du kjenner selvfølgelig igjen den sølv metallic golfen med damen som åpenbart har fått sydd inn en mobiltelefon i venstre øre. Hun har også reaksjonsevnen som en ambolt når lysene skifter, og sørger for at du får en æresrunde med rødt lys før du klarer å komme over krysset. De to minutter du taper der er nok til at du akkurat er for sent ute til å få parkeringsplass utenfor jobben, og må tråle nabolaget for å finne en glippe du må ha glidemiddel for å komme inn i. Dette fører igjen til at du nå er 9 minutter for sent til jobben, og sjefen, som gikk én klasse under sønnen din på skolen, kaster
kaster et legesigende blikk på klokken når det kommer Hansen inn. Du vet at halve arbeidsdagen hans går med til å finne ut på en snedig måte å kvitte seg med deg på. Men han må stå tidligere opp om morgenen for å få has på deg. Men det ikke bare den yngre generasjonen skytsel kommer fra. Nei, i denne fasen av livet blir man skutt på fra alle kanter, også fra de som eldre enn oss. De som på mirakuløst vis har klart å passere 85 med deler av grovmotorikken i behold. Ja da, man reiser seg på bussen og holder opp døren for dem og den slags, men man skal da ikke la seg by alt mulig av disse tvers gjennom fordervede geriatrikene. Disse ondskapens apostler som kommer til mengde til å fremstå som foregangsmann for Bedside Manners, turer frem med den største selvfølgelighet og omgir seg av svak duft av kamfer og en avsøk urin og en helt spesiell søte lukt som minner om en tørket aprikos og motabønner fra 1996. Og alt blir gjennomført med et hånlig smil med tynne, stramme lepper og plirende våte øyne som bare lyser pur malise. Sånn kan det også være. Jeg har veldig lyst til at du skal, og det tror jeg dere har også, lese litt til. Jeg lurte på om du kanskje kunne lese litt om den typiske vinglepetra, eller petter, som du kaller han. Og da i form av kjøreregler som du mener bør være innforstått. Dette ikke noe jeg mener, dette sånn som opplest å vete. Det var noen lyses var innpå, det synes bare stedet av hans. Jeg skal lese litt om kjøreregler, altså selv som myk trafikant. Som du ser på meg, så er jeg ganske myk trafikant, så er det viktig å følge regler også. Vi har aldri vært der. Du ser på lang avstand at vedkommende som kommer mot deg er en vindrepetter, eller vindrepeter. Det er noe i det flakkende blikket, den litt uste gangen og den nesten umerkelig flaksingen med armene. Hvis du ikke staker ut kursen med en gang, er det duket for en frontkollisjon. Eller i beste fall, å få vedkommende midtskips. Derfor gjør du, som den erfarne herren du er, en ødeliten kursendring til din høyre side. Dette er korrekt fremgangsmåte. Man forventer selvfølgelig at møtende moron vil gjøre det samme manøver mot sin høyre. Men nei da. Med en gang unnvikelsesprosedyr starter, så endrer neandertaleren karakter. Fra å være en ubesluttsom rundingsbøye, fremstår ditt sparringspartner nå mer som en listepanter med røntgensyn og en viljestyrke på lik linje med en kolikkunge som ikke vil legge seg. Og ikke bare det. Opp fra hatten eller fra glemselen trekker du motstander klassikeren Hermegåsa trikset. Samme hvor diskret endrer kurs, så følger du en kanonist deg på millimeteren. Og rett før kollisjonen et faktum, må du hoppe til siden, gjerne en snefond, vannpytt, ut i møtetrafikk, i en solid hundedritt, eller kjøre smabelskapet inn i en barnevogn. Og alltid er det vi som må vike. Vi som har en plan, som tenker langsiktig. Vi som ser at dette kommer til å skjære seg. Og dette bare på fortauet, altså. Kampen av intervjuet. Ja, men da. Prøv foran og bak, Arbid. Og da er det gjerne da i forhold til selvfølgelig forpliktelser og hva man må gå på. Ja, tenker du kanskje at jeg bare tar det fra begynnelsen? Gjør det. Ta det fra begynnelsen, og så tar det slutten til slutt. Jeg må prøve meg, jeg da. Jeg vet, er det mange som er oppsatt med barn her, eller barnebarn? Opp med nå om alle de andre som har vært på juleavslutning eller sommerbrunnfest, hva faen sånn. Det derfor vi drikker. Vi har alle vært der. På juleavslutninger, sommeravslutninger og enhver annen anledning til avslutninger. Skolevesenet har fungert ypperlig som hare i denne sammenhengen. Er det den største lærerlønningen som får dem til å arrangere avslutninger av hver uke, så de kan meske seg med våre kjeks og kaker kjøpt inn på den lokale bensinstasjonen, eller få kremert hyggestilt fra engangsgrillen betjent av herrelig dress og med kontoristhender. Vi grettene gamle gubber har funnet vår plass her i verden, og ingen av oss har krysset av for barnemusikaler, historiske kabaréer eller frie tolkninger av Prøysen sin fritid, som fritidsaktivitet.
og barna, eller barnebarna, som jeg programforpliktet til å skulke jobben for å trampeklappe gjennom skjærestilen, hater det jo like mye som oss. Vel, bortsett fra et par gutter I strømpebukser, som åpenbart allerede har startet en karriere I showbiz, eller hun blonde som tror hun Barbie og har hatt kroppsspråk som roper «Se på meg! Se på meg!» og en stemme som matcher. Så vi kommer heseblesende inn I klasserommet og konstaterer at vi sist igjen. Og læreren, som allerede har startet den svulste introen til første akt, ser på deg med det samme triste blikket du kjenner så godt igjen hjemmefra. Lav knegging fra dine medbrødre, som for en gang skyld klarte å være presis, følger deg bort til den eneste ledige stolen. Stolen som verre enn den elektriske, stolen ved siden av læreren. Og så fortsetter det hvordan det for, så når jeg avslutter inn, det kan du få lese deg selv. Er du egentlig så gretten som du fremstår? Det vil bli avskjørt I denne boken som kun koster 199 kroner, og det særlig det er en kvalitet. Tusen takk for meg.